Mikkel Damman heter jeg, og du ser på Ord av Ild. Jeg har nettopp vært i Ouagadougou, Burkina Faso, kom nettopp hjem etter en fantastisk spennende og givende misjonsreise. Vi har forkynt evangeliet på en kampanje, 4 dagers kampanje, på en fotballstadion der, og på ettermiddagene sånn ved solnedgang, hvor vi har forkynt evangeliet rett fram, hatt et alterkall hvor vi inviterte folk fram til frelse. Så har vi forkynt litt og delt litt om helbredelse, og bedt for de syke, bedt de å teste ut, og så inviterte de til å komme opp på plattformen og få vitne om hva Gud har gjort i deres liv. Og folk, det var flere som kom og fortalte, vi kom fulle av smerter, vi hadde smerter i hele kroppen, men under møtet så forsvant alle smertene, og vi ba for eksempel en som ikke kunne hoppe eller danse og gjøre det, hun kunne ikke gjøre det uten smerter tidligere, og en som ikke kunne bøye seg, kunne plutselig bøye seg. En av kveldene så var det 2 stumme som begynte å tale. En av de har en ung jente som ble fortalt at hun kunne ikke gå på skolen på grunn av sin tilstand, fordi hun var stum. Men under møtet så begynte hun å prate. Hun kom opp på plattformen, begynte å tale i mikrofonen og si Jesus, Jesus, perfekt. Og det er et mirakel. Det er en ting er at man begynner å kunne snakke og lage lyd, men at Gud gir et mirakel som man faktisk kan si navnet Jesus. Perfekt, det er stort. Og jeg tenker bare et sånt mirakel gjør hele turen verdt det. Tenk deg, hvis du setter deg i hennes sko, hennes situasjon, tenker det at hun har ikke kunnet gå på skolen, hun har vært annerledes, hun har ikke kunnet ta utdannelse, men nå kan hun prate med vennene sine, nå kan hun ta en utdannelse som de andre. Det er fantastisk. Så jeg vil bare si tusen takk til deg som har vært med å be for oss. Tusen takk til deg som har vært med å støtte oss økonomisk. Uten din hjelp og din innsats så kunne vi ikke ha gjort det vi har gjort. Og uten din innsats og din hjelp økonomisk over forbønn, så hadde ikke disse som kom til tro nå i løpet av denne kampanjen, de hadde ikke vært frelst sannsynligvis i dag. Så tusen, tusen takk. Det er jo det største av alt, at mennesker har kommet til tro. Det er fantastisk at Gud helbreder fysisk. Jeg vil også gjerne be for deg i slutten av denne sendingen. Jeg tror at du skal få oppleve det de opplevde og vi så på kampanjen. Men det største av alt, det er selvfølgelig at mennesker får lov til å gi livet sitt til Jesus, får lov til å ta imot han som Herre og Frelser, få utslettet sin fortid, sin synd, og få lov til å gå fra fortapelsens vei og ha et evig helvete i vente, til å nå få evig liv og ha evig herlighet og himmel i vente. Det er stort, og det er derfor vi gjør det vi gjør. Så har vi også hatt et seminar for ledere og evangelister og så videre på dagtid, på formiddagen, hvor vi har undervist Guds ord, og for å sette menigheten og de hellige i stand til å gå ut og selv vinne mennesker for evigheten. Fordi tiden er kort. Jeg hørte nettopp at vi regner med at det er 7 milliarder mennesker som lever på jorden i dag, cirka. Og av de 7 milliardene som lever på jorden, så regner vi med at det er cirka 10% som er født på ny kristne. Og statistikken sier det at det er cirka 150.000 mennesker, siste jeg hørte var 151.600 mennesker, som dør hver dag. Cirka 150.000 mennesker som dør hver dag, forlater kroppen, forlater dette livet og går inn i evigheten. Og hvis vi da regner med at det er 10% av disse 150.000 som er frelst og født på ny, så vil det si at omtrent 135.000 mennesker sklir inn i helvete på daglig basis. Hvis vi leser om den rike mannen og Lazarus i Lukas, så står det om at når han lukket øynene på jorden, så åpnet han øynene i helvete. Jeg tror at helvete er et reelt sted. Jeg tror at dette er ikke en lignelse, men dette er en historie, fordi Jesus han fortalte dette, og når han fortalte lignelse, så pleide han å si at Jesus fortalte en lignelse, men det ser vi ikke her. Så jeg tror at dette var en reell historie. Jesus er jo skaperen, han vet hva som skjer på denne siden av forhenget og det neste, dette livet og det neste. Og vi ser altså at den rike mannen, han roper til, han ser Fader Abraham som et mirakel. Han ser han i,
i paradis, og han roper, send Lazarus hit, send noen hit for å bare gi meg en dråpe vann, bare for å avkjøle meg litt, for å gi meg litt avlastning, for jeg plager sånn i denne ilden, i denne smerten, i denne situasjonen jeg er. Han var i helvete. Og så sier fader Abraham det at det er ikke mulig, for det er en kløft mellom der vi er og der dere er. Og det er ikke, selv om vi ville, så kan ikke noen fra oss komme over til dere, eller noen fra dere komme over til oss. Sånn at når du kommer dit, så blir du der. Du vet, det er ikke noe vei fra helvete til himmelen. Den eneste veien fra til himmelen, den er fra denne jorden, fordi Jesus døde på vår jord i dette livet. Derfor er det en vei herfra og til himmelen. Men fra helvete til himmelen så er det ikke noen vei. Og når du tenker på at 135.000 mennesker går evig fortapt, sklir inn i helvete for evig, så er det alvorlig. Og jeg tenker stadig, så tenker jeg altså, be og si, Gud, hva kan jeg gjøre? Hvordan kan jeg være mer effektiv med mine ressurser, med mine gaver, med min tid, så jeg kan vinne flest mulig? Og jeg har skjønt det, jeg har kommet til det, det er jo ikke noen stor åpenbaring, jeg trenger ikke å være profet for å skjønne det, at jeg kan ikke nå alle selv, og derfor henvender jeg meg til deg, og ber deg å gjøre hva du kan. Bare for å illustrere det, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bare på de få sekundene her, så er det 20 stykker som har sklidt inn i helvete og er fortapt. Ja, det er mange som forkynner evangeliet, men det er tydeligvis ikke nok. Høsten er stor, sier Jesus, men arbeiderne er få, og det er sannelig sant i dag også. Derfor trenger jeg din hjelp. Jeg vil be deg, vær så snill, og gjør det du kan med det du har, mens du har mulighet. Og jeg skal ikke si at du må støtte oss økonomisk. Og det er selvfølgelig en mulighet, og det håper jeg du gjør. Men jeg vil si at det viktigste er at du støtter noen. At du gjør noe for noen med det du har. Og jeg bare kjenner jeg har vært her i det jeg skal fortelle, snakke om nå. Så jeg bekjenner det. Og jeg tror at det er mange som sitter i det greiene her, at du er misunnelig på andre forkynnere, eller predikanter, eller andre. Sånn, ja, de vinner flere, eller de ser større resultater. Og så kan det bli en konkurranse mellom ministries og predikanter, og de som tjener Gud. At man kan bli sjalu og misunnelig, og det blir en konkurranse. Og vet du hva? Alt det er djevels, demonisk, ekkelt, og ingenting verdt. Fordi at, og jeg tror at når vi ikke ser perspektivet, når vi ikke virkelig forstår alvoret, når vi forstår at det er 135.000 som sklir inn i helvete hver dag, så kan vi bli selvsentrerte og se på det rundt oss. Men når det virkelig går opp for oss at vi er i verdens største redningsaksjon, så er det det som får fokuset vårt. Vi er på verdens største redningsbåt, og alle mann trengs på dekk. Som et bilde, så la oss si at det er tusener på tusener, 100.000 som ligger og gulper og tråkker vann. Og vi sitter inne i redningsskøyten, og er misunnelige på at noen andre har reddet flere, eller vi tenker at, ja, men, vi diskuterer misjonsstrategier, og vi prater om alt mulig annet, mens folk der nede synker, ned i fortapelse. Vi trenger alt som kan krabbe og gå av mennesker og hjelp. Vi trenger alt av ressurser. Vi trenger alle håndsrekninger. Vi trenger hver munn til å forkynne for naboer og venner og slektinger. Og folk på gater og streder. Og vi trenger å nøde folk til å komme inn. Og vi trenger å advare folk. Fordi at det er et alvor. Helvete er et grusomt sted. Med pine og smerte. Bare forestill deg, jeg var hos tannlegen her om dagen. Jeg satt i tannlegestolen og tenkte at dette var ikke godt. Og så tenkte jeg på at hvordan er det i helvete? En større smerte
I tannlegestol så vet jeg i hvert fall at dette er snart over. Men tenk deg å være i helvete i et evig mørke, pine, smerte, fortvilelse, sorg, anger, bitterhet, skuffelse. Og vite at dette kommer ikke til å ta slutt. Og jeg ønsker, jeg bare tenker at vi må få med alle sammen. Og om jeg skulle ønske at det var mulig å vinne alle. La meg lese for deg fra 1. Korinterbrev, kapittel 9. Og der står det om Paulus, han, hvor langt han strakk seg. Og mens jeg finner frem det, så vil jeg bare fortelle, si det at hvor, jeg håper ikke engang at jeg vil bli stående framfor himmelens trone, framfor for Jesus, og vite det med en visshet at jeg kunne ha vunnet en til, hvis jeg hadde strukket meg litt lenger, gitt litt mer, vært litt mer på shoppingcenter og vitnet om Jesus, vært med å støtte noen litt mer som forkynner evangeliet. For jeg tenker at en sjel er utrolig mye verdt. Hva er en sjel verdt? Man kan lett tenke det at ja, men 135.000 som går til helvete hver dag, jeg kan kanskje, om jeg strekker meg, så kan jeg kanskje vinne én om dagen. Og så kan man lett tenke at, og jeg kan kjenne på det selv, at ja, man tenker at, ja, men det monner jo ikke. Jeg vinner én, men så er det 149.999 som fortsatt sklir inn i helvete. Men ingen av oss kan nå alle, men alle kan nå noen. Jeg tenker at om du vinner én i dag, om du er med å lede én til Jesus, enten med å forkynne selv, eller at du backer noen som forkynner, med din økonomi, med dine gaver, med dine talenter, så tenker jeg at spør du den ene som gikk fra fortapelse til liv, fra helvete til himmel, så tenker jeg at han kommer til å si at hvis du spør han, var det verdt? Var min innsats verdt det? Så vil han si at det var verdt alt, det var verdt verden. Og han vil være evig takknemlig. Så la oss ikke bare se en stor mengde, men la oss se enkeltpersoner. Og husk at for den ene, så er det verdt alt om du når frem til den med evangeliet. 1. Korinterbrev kapittel 9, la meg lese her om hva Paulus var villig til å gjøre. Først så sier han det i vers 16, for dersom jeg forkynner evangeliet, så er ikke det noe å rose meg for. For det er en tvang som ligger på meg. Ja, ved meg, om jeg ikke forkynner evangeliet. Han sier altså, også i vers 17, men hvis dette ikke er mitt eget valg, er jeg blitt betrodd en forvaltning. For selv om jeg er fri overfor alle, har jeg gjort meg selv til en tjener for alle, så jeg kan vinne enda fler. Og for jødene er jeg blitt som en jøde, så jeg kan vinne jøder. For den som er under loven, er jeg som en som er under loven, så jeg kan vinne dem som er under loven. For den som er uten lov, er jeg som en lovløs uten å være lovløs overfor Gud. Men er i Kristi lov, så jeg kan vinne dem som er uten lov. For de svake ble jeg som svak, så jeg kunne vinne de svake. Og jeg har blitt alle ting for alle mennesker, så jeg i alle fall kan frelse noen. Dette gjør jeg for evangeliets skyld, så også jeg kan få del i det sammen med dere. Så vi leser også at Paulus var villig til å strekke seg langt. Han var villig til å bli alt for alle, og gjøre seg selv til alles tjener, for å frelse flest mulig. Vi har et oppdrag å gjøre. Tiden er kort. Jeg vil bare be deg igjen. La oss stå sammen. La oss kjempe sammen. Gjør noe for noen med det du har, og det du kan, og det du er. Tiden er kort. Mange du kanskje møter i dag, er det kanskje den siste gang du kommer til å møte. Vi er nødt til å nå ut til mennesker. Halleluja. Hvis vi leser i Esekiel kapittel 33 og vers 6-7,
så står det at Gud har satt vektere. Og når Gud kommer med en advarsel om at sverdet kommer, krigen kommer, problemene kommer på grunn av menneskenes synd, og da profeten eller vekteren ikke advarer den skyldige, den som er i fare, den som er på fortapelsens vei, og så dør denne på grunn av sin synd, så sier Gud at jeg vil kreve hans og deres blod av dine hender. Vi er raske til å dømme andre og si, de store synderne liksom. Anders Behring Breivik, oi. Jeg ville aldri gjort noe sånn. Han har mye blod på hendene, han, eller Hitler. Og vi er flinke til å dømme og bedømme andre. For de tenker vi at de har mye blod på hendene. Men så vil jeg spørre deg, hvordan er det med deg? Og jeg sitter her i glasshus, og jeg kan like å si, hvordan er det med meg? For jeg må si at jeg i mitt liv har vært skyldig. Med Guds ord. Med viten om at mange er på fortapelsens vei. Og unnlatt å advare. Og mennesker har gått fortapt. Og jeg tenker at Jakob sier det at om noen vet hva godt han kan gjøre eller bør gjøre og ikke gjør det, så er det synd for han. Og jeg tenker at vi er alle skyldige i mye unnlatelsessynder, for vi har ressurser, og vi har gaver som vi har fått, vi har muligheter til å vitne til mennesker, og så lar vi være. Det er mennesker vi møter i hverdagen, mennesker vi kunne advart, som er på fortapelsens vei. Hvis vi unnlater å advare dem, så vil vi ha deres blod på våre hender. Ja, Gud er nådig. Og vi tror at Gud, han tilgir og renser fra all synd og fra all urettferdighet, men det er likevel alvorlig. Det er et alvor å ha åpenbaring om sannheten og evighetens perspektiv, himmel og helvete, evig liv, evig fortapelse, og så ikke vitne om det til andre, ikke advare. I USA så kan man bli dømt for å underlate å hjelpe mennesker i nød. Depraved indifference heter det. Du kan bli bøtelagt, du kan bli dømt. Du kan bli straffet for å underlate å hjelpe. For eksempel hvis du går her for siden av elven bak her. I Studio Villmarken. Hvis det hadde ligget en baby her. Og gulpet vann ute i strømmen her. Og det er ingen andre her. Og jeg hadde gått forbi fordi jeg tenker at jeg skal lage TV-program, eller jeg må rekke yndlings-TV-programmet mitt på TV hjemme, eller jeg vil ikke bli våt, jeg kan jo bli kald. Jeg har en avtale, jeg har jo en plan. Så jeg unnlater å redde det lille barnet. Så er det jo på en måte ikke jeg som har tatt livet av det, men jeg har skyldig at det livet går tapt, fordi jeg unnlater å strekke en hjelpende hånd. Og jeg tenker på når vi la være å forkynne evangeliet, og advare mennesker som er på fortapelsens vei, så er det stort sett akkurat det samme. Hvis du eller noen vi ser et brennende hus, vi er på et øde sted, og vi ser at huset er i brann, vi vet at der bor det en familie med små barn, lysene er slukket, folk er i seng, og vi unnlater å ringe på og si at huset brenner, kom dere ut før dere brenner inne, så kan man altså bli straffet. For det er straffbart. Det regnes som kriminelt. Man er aktivt, gjør ikke noe for å ta liv av noen, men man unnlater å hjelpe, man unnlater å redde liv når man har muligheten og når man kan. Og jeg tenker at vi som har evangeliet, vi som har Guds ord, og la være å advare en verden som er på fortapelsens vei, så er det kriminelt, og det er synd, og det er galt. Vi må våkne opp. Og så må vi gjøre det vi kan med det vi har, når vi har mulighet. Og vet du hva? Menigheten betegnes som Kristi legeme. Vi er Kristi legeme på jorden. Og vi er forskjellige lemmer på hans legeme. Og da, for at et legeme for en kropp skal være effektiv i en redningsaksjon, så må lemmene på legeme, de må samarbeide, de må stå sammen. Den hånda kan ikke konkurrere mot den, eller være misunnelig på den, det er bare latterlig. Og det er demonisk og djevelsk av denne verden.
Vi er kalt for en større hensikt enn å bygge vårt eget rike, vår egen ministry. Vi er kalt til en stor global redningsaksjon. Alle mann trengs på dekk. Og for at det høyre benet mitt skal kunne komme fremover, så trenger det det venstre. Ett bein kommer veldig dårlig fremover. Og hvis de går i forskjellige retninger, så blir det bare tull. Og ingen blir redda. Bena trenger hverandre. Det høyre benet trenger det venstre. Det venstre benet trenger det høyre. Vi trenger armene, vi trenger munnen, ørene, nesen. Vi trenger øynene og alt. Vi trenger deg. Og derfor så henvender jeg meg nå til deg. Fordi mennesker er på fortapelsens vei. 135 000 mennesker sklir inn i helvete på daglig basis. Mange har gått fortapt mens du har sittet og sett på denne TV-sendingen. Vi er nødt til å gjøre noe med det. Først og fremst vil jeg ikke be deg å være med å støtte meg. Men jeg vil be deg å være med å støtte noen. Det viktigste er ikke hvor du støtter, men at du støtter mennesker som gjør at sjeler blir frelst. Eller at du går og forkynner selv. Eller at du er med å bidra med dine gaver og talenter. Vær med og gjør noe. For tiden er kort. Vi har en god del filmmateriell fra kampanjen Ouagadougou i Burkina Faso. Dessverre så fikk jeg ikke med meg det filmmaterialet når jeg reiste med fly. Men de skal ettersende det til meg. Så snart jeg får filmmaterialet fra kampanjen, så ønsker vi å vise det på TV, slik at du kan få del i det og glede deg sammen med oss, og også bli inspirert og oppmuntret. Og komme til tro, du som ikke kjenner Jesus ennå. Jeg ble også invitert til til Burkina Faso. To nye kampanjer i oktober. Vær gjerne med å be for oss når det angående det. Det er en by litt lenger øst, den nest største byen i Burkina Faso, som heter Bobo. Også en annen by som er også litt lenger nord, som heter Yi. Og du har sikkert fått med deg på nyheten i det siste at det er forfølgelse av kristne. Det er ikke det tryggeste stedet å dra. Flere advarte meg, så ikke dra dit. Men vi tenker at evangeliet er for viktig. Menneskers sjeler, menneskers evige skjebne står på spill. Så vi er nødt til å nå ut når vi har mulighet. Og du er kanskje ikke kalt til å dra et sted og risikere livet ditt med å forkynne evangeliet. Kanskje er du det. Men kanskje er du bare kalt til å være med og bidra med din økonomi. Være med å backe noen som går. Og da er det desto viktigere også at du er med og gjør det du er kalt til. Sånn at andre kan få lov til å gjøre det de er kalt til. Men det viktigste er at vi finner vår plass på legemet. Og at du skjønner om du er en hånd, eller et øye, eller et øre. Og så at du er med og bidra med den gaven som Gud har gitt deg. Jeg opplevde også at jeg ble minnet om et bibelsted her, som jeg også har lest tidligere. Og det står i Esra, i kapittel 1. Du kan gå og lese der, kapittel 1. Det står om at kongen han ble vekket i sin ånd. Gud rørte opp ånden til kongen og ga han en visjon som han skrev ned. Og han delte med folket om å bygge Herrens hus. Og så kom Herrens ånd og vekket opp de av folket, mennesker blant folket, til å være med og bidra praktisk på å bygge Herrens hus. Og de som ikke var med å bygge praktisk, de var med å bidra med ressurser, med det de hadde og det de kunne avse for at Herrens hus skulle bygges. Og sammen så fikk de lov å se at Herrens hus, det tok form. Og så taler jeg til deg i dag. Misjonsarbeid, verdensevangelisering, det er et teamarbeid. Og jeg kan ikke klare det alene. Vi ønsker å nå ut til flest mulig for å se at sjeler blir frelst. Det er det viktige, at vi når ut til mennesker. Den TV-kanalen eller den ministeren, den er ikke det viktige. Men vi er nødt til å stå sammen, og vi er nødt til å vinne mennesker, fordi det er alvor. Ønsker du å stå sammen med oss, meg og det jeg holder på å gjøre, så er du hjertelig velkommen til det. Vi trenger økonomi. Bare den siste ukene nå, siden jeg var i Ouagadougou, så har jeg fått mange, mange, mange henvendelser. Flere titalls henvendelser, invitasjoner. Folk sier, kom hit og hjelp oss.
Vi trenger hjelp. Kom og forkynn. Kom og undervis. Kom. I mange, mange land. I hvert fall 10 forskjellige land. Og vi ønsker å dra dit, men vær begrenset på grunn av ressurser og økonomi. Hvis du ønsker å være med oss og gjøre det vi er kalt til, og nå ut sammen, så kan vi nå mennesker, så kan du få lov til å gå inn på vår nettside, graceonly.net. Der finner du på donation, så kan du gå inn der, og så kan du gi med PayPal, eller på norsk bankkonto, eller via Vipps. Vårt Vipps-nummer er 87214, altså 87214. Da er du med å gi inn for at mennesker skal bli frelst. Vi vil tømme helvete, vi vil befolke himmelen, vi vil se at mennesker blir frelst. Det nærmer seg slutten av denne sendingen, men jeg ønsker å be for deg også, at du skal få oppleve et mirakel i ditt liv, sånn som alle disse menneskene i Ouagadougou og i Burkina Faso. Tusen takk igjen at du har vært med å be. Så strekk dine hendene mot TV-en, legg din hånd der du har vondt eller plage, så vil jeg be for deg. I Jesu navn så befaler jeg all sykdom, alle djevelske, demoniske krefter og plager. Jeg begynner dere i Jesu navn. Slipp taket og forsvinn nå. I Jesu navn. Bli frisk. Bli helbredet i din kropp, i ditt sinn. I Jesu navn. Amen. Så jeg også benytter sjansen å si at om du ønsker å ta imot Jesus som din Herre og frelser, så be denne bønnen med meg og vend om til han og hele ditt hjerte og bli en sjelevinner. Si, Herre Jesus, takk for at du døde for meg. Takk for at du sto opp igjen. Takk for at du elsker meg. Jeg gir livet mitt til deg, Jesus. Gjør meg til en sjelevinner. Frels meg. La meg bli født av din ånd. Fyll meg med din ånd. Amen. Gud velsigne deg. Vi er kjempeglad i deg. Og husk på, glem ikke, vær med og vinne sjeler. Del evangeliet med vennene dine, og så sees vi snart igjen. Vi ber for deg. På gjensyn.